Jeg er glad for det store og brede engasjementet som for å sikre at elevene lærer å lese, skrive og regne skikkelig. Jeg konstaterer imidlertid at det litt ulik innfallsvinkel til denne diskusjonen. Jeg er glad for at statsråden har avklart at Arbeiderpartiet nå har lagt bort sitt gamle standpunkt om ikke å ha intensivopplæring i norsk, engelsk og matematikk. Så merker jeg meg at representanten Mathisen er opptatt av PISA-resultatene. Det jeg også, og det var jeg, og derfor så satte jeg også i gang en vurdering av hvordan digitalisering har spilt inn på elevenes leseferdigheter. Men det viktig at man ikke bare ser på underveisvurderingen, man må også se på sluttresultatet. Og ser på sluttresultatet, så var det om lag 7 av 10 ungdommer som gikk ut av videregående skole ved Stoltenberg-regjeringens avslutning. Nå det mer enn 8 av 10. Det en god karakterbok for Høyre etter 8 år i regjering, at vi har bidratt til, sammen med mange av de dyktige lærerne, at nå det faktisk mer enn 8 av 10 som fullfører. Det betyr at det over 5000 flere ungdommer som går ut av videregående med et fagbrev eller mulighet til å studere videre. Så merker jeg meg at flere Senterparti- og Arbeiderparti-representanter mer opptatt av hva de imot enn hva de for. Jeg har både som kunnskapsminister og både før og etter møtt veldig mange elever på ungdomsskolen. Elever som sliter med lesing, skriving og regning, med store kunnskapshull og store utfordringer for øvrig. Jeg har ikke møtt én som har sagt at de fikk for lite eller fikk for mye tidlig innsats. Jeg har ikke møtt én som har sagt at jeg ble oppdaget for tidlig. Men jeg har møtt mange som har vært dypt fortvilet over at de ikke fikk nødvendig hjelp og støtte, at de ikke fikk intensivopplæring, at det ikke ble avklart tidligere at de hadde lese- og skriveutfordringer. Og når Høyre har tatt til orde for denne tidlige innsatsen, så det jo ikke av ideologiske grunner, men det basert på forskning. Og forskningen som jeg også siterte tidligere, veldig tydelig, nemlig at elever som sliter med å komme i gang med lesing det første året på skolen, har høy risiko for å streve med lesing senere i skoleløpet, og at tidlig innsats bedre enn senere innsats. Og dermed så mener jeg at det også grunn til å kritisere den retningen som Arbeiderpartiet og Senterpartiet nå tar skolepolitikken, ved at man med et pennestrøk har fjernet lærerspesialistene i begynneropplæring. Det var en kompetanse som ble bygget opp nettopp for å sikre at flere elever klarte å lese, skrive og regne skikkelig, at de fikk en god start på skolelivet sitt.